Da var jeg på vei til Mjøsa for å svømme Mjøsa på langs, men selvsagt så kunne jeg ikke bare kjøre rett forbi Europas lengste basseng. Så da er jeg på hotell Ullensvang og har grenlig til å få ta noen lengder i bassengene hans. Det er fint slik. Vidar Stuland, du kommer ikke til å pryde en plakat over sengen min, men CD-spilleren, den kan du få lov å vare i. Hvor jeg takker alle sponsorene mine. Vidar på Euronix og åpnet 2 timer etter det hadde stengt for å selge meg videokamera i Odda. Vidar Stuland og Temet Norsø for musikken. Og Hotell Ullensvang for en dukkert i det fantastiske bassenget deres. Takk skal du ha. Da var vi på Lillehammer, nærmere bestemt Lågen. Og det er på tide å sjekke badetemperaturen for første gang. 11,5 grader. Det kan jo bli et problem. Foran mamma. Det må vi gjøre noe med. Ja, god morgen, det er meg. Nei, 1 i natt. Jeg må sjekke badetemperaturen. Så det er 16 grader. Så det er kjempegøy. Ja, jeg kjøpte jo kanalen etter 15 timer, så jeg tenkte ikke bekymre deg for det. Så. Ja da, så sånn stein. Nei, så tenkte bare jeg skulle informere om tingenes tilstand, jeg da. Så slipper du bekymre deg for badetemperaturen. Så. Kjempe! Ned med nervene. Flotte greier. Ha det. Hei da. En gang du har lov å lyge til mammaen din. Og det er så du skal slippe å bekymre seg for noe du ikke kan gjøre noe med. Da hadde jeg fått roa nervenes mamma. Og jeg sov som en stein. Jeg må jo si synet som møtte meg dagen der på når strømmen hadde snutt, og det visste jeg at det var motstrøm. Da ble jeg tatt litt på sengen. Heldigvis så hadde han Roar og Østre Toten stålkontroll på Mjøsa, og det hadde fått meg som var motstrøms på østside, og det skulle vise seg å være et kjekt trekk. På vei ut så var vi jo også konsentrerte og fokuserte på det som skulle skje, nemlig å oppdatere Facebook. Hver gang jeg skreiter på Facebook, så ender det jo som regel med at jeg må hoppe ut i og ta noen svømmetak. Og takket være god medieoppmerksomhet, så var det mange som fikk med seg at jeg svømte Mjøsa på langs for å sette fokus på stiftelse organdonasjon. På etappen ifra Heksøstrande camping til Gjøvik så fikk jeg skikkelig dårlige forhold, og jeg brukte 6 timer imot 3 som var planlagt. Det var så viktig å ha dyktige folk i båten, og samarbeidet med deg blir enda viktigere. Den eneste gangen jeg tok meg i å slappe av mens jeg svømte Mjøsa på langs, det var mens jeg ventet på Eidsvoll og Hurdal, når de skulle ta over for Østre Toten Røde Kors og ha sin første etappe. Da satt jeg rett ned forbi ferieklinikken og hørte på bølgesusen. Fint temperatur. Hæ? Det var kaldt hvis vi kommer opp igjen. Ja, ja, vi gir oss. Og Eidsvoll og Hurdal hadde ikke før overtatt før mine stelte egenskaper som marinejeger skulle få seg en knekk. Så
ser vi faktisk Stian på radaren til tider. Der. Det er ikke dårlig. Vi ser om vi ser den litt lengre ut. Ja, han gir utslag her. Det var ikke noe å si på velkomstkomiteen. Den bestod av feireklinikken, mine venner I organdonasjon, Truls og Gina, mamma, pappa og bestefar min. Pluss TV2 og Grue andre medier som fulgte prosjektet. I tillegg så hadde jo alle som var med fra Østre Toten og Røde Kors stilt opp for å ta meg imot. Det var kjekt og et gledelig gjensyn. Da var det på tide å takke deg som har hjulpet meg med Mjøsa på langs, både dag og natt. Og det velte jeg gjøre med en liten tale. Støttespørrende som har vist tru på meg hele veien. Så vil jeg takke for overnattingsplassen vi har fått langs Mjøsa. Og ikke minst Østre Toten Røde Kors og Eidsvoll og Hurdal Røde Kors har stilt opp I 9 dager nå, døgnet på tamp. Som på tunnebåten. Og det litt, jeg skal ikke nevne navn nå, men Roar, hver dag, morgen og kveld, har vi diskutert strøm og værforhold. Tusen takk for det. Jo. Og Mjøsa-turen, den har vært for meg som har vært 24 timers jobb. Så jeg har ikke vært det mest sosiale, dere har hjulpet meg, jeg har vært til dyk og dekket bord. Og eneste jeg har gjort, jeg begynner å summe, og er jeg ferdig, så tar jeg et håndklær, og så trenger vi litt, og så går jeg hjem og etter og sover igjen. Men så måtte det dessverre bli. Jeg var liksom litt usikker på hvordan det skulle gå, og da hadde jeg tenkt å gjøre så godt med det. Når jeg ser tilbake på den summeturen min Mjøsa på langs, så ikke stoltheten av å klart målet, så jeg kom til å huske. Det jeg vil huske, det kameratskapet med fyllebåten, og alle som har vært der. Gjestligheten på alle plassene som jeg overnatter, setter jeg pris på og vil huske tilbake på. Og selvsagt, journalisterne som har hjulpet oss å sette fokus på organdonasjon. Det som vi var stolte av, det det vi har gjort I lag, og oppmerksomheten vi har rettet mot organdonasjon. Og den kommer jeg forhåpentligvis doktor til å være stolte av I tid fremover. Når det sagt, så vil ikke at noen av dere har vært sponsorer, medier, eller folk som har vært I fyllebåten. Så jeg ser at de kjente han som sumte over Mjøsa, eller Mjøsa på langs. Jeg vil at jeg skal si at de var med på laget som sumte Mjøsa på langs. Og det dette har vært, for jeg begynte I Lillehammer, jeg avslutter her, så har det vært et lag og et lagarbeid. Og prosjektet mitt, det har dere sikkert fått inntrykk av, det er jo ikke bare en summisk video. Det står jo av en grue folk, der jeg overnatter og Røde Kors her, så har vært døgnet på tampen med meg. Det som jeg sier, jeg jo glad I quotes. There ain't no I in team. Og den skal jeg ikke ha. Nok en gang, tusen takk til alle som har stilt opp I prosjektet.
Da var jeg egentlig ferdig. Jeg trodde i hvert fall det. Men til ære for TV 2 så sumte jeg litt med GoPro-en etterpå.